fortell at Odin lærde oss i Maneheim å lage mjød. Men kunst av å lage mjød hadde han ikke på seg selv. Det var de to dvergene Galar og Fjalar som først laget mjød. Jotnen Suttung tok over mjøden fra de to dvergene, og det var denne mjøden Odin stjal fra Suttung i Jotunheimen og fløg i Ørneham til Åsgard med. Mjøden gav Odin til æsene, og alle som drakk av denne vart vise og kloke og fikk evner til skaldskap. Med rotfeste i tusen år gammel tradisjon er denne mjøden vår nordiske vin laget med honning og urter slik våre forfedre gjorde. Den jævaste drikken de kunne by på, jamvel jævare enn øl. En juledrikk med dom fra Norden og norsk tradisjon og kultur.